Nå, for den ene har vært en av landets største artister og tekstforfattere i snart 30 år. Den andre erobra Europa etter den største seieren i Melodi Grand Prix sin historie. Vi traff hverandre hver gang vi møtes, og da oppstod det søt musikk. Bare se på det her. Så her er det litt vindsurfebrett. Ta vel imot Lars Lillo Stenberg og Alexander Rybak. Sånn, ja, det helt riktig. Slå dere ned. Du ble ikke lei oss nå for at vi ikke klemte deg, Lars. Det var at du... Det var ikke dere som ble triste, da. Jo, vi ble litt lei oss. Har du fått med låta til Julie, eller? Ja. Ja. Imponerende. Ja, det synes jeg er kult. Tusen takk. Veldig bra. Ja, jeg synes det var kjempebra. Ja. Skal man først gjøre listepop, så kan man ikke godt gjøre det dritbra. Nå er dere begge med i Hver gang vi møtes. Husker du, hvordan var det første gang du møtte Lars, Alexander? Nei, jeg var veldig heldig. Det var første gang var på en festival på Sørlandet. Og jeg fikk lov til å spille på Hjernen var alene. Og det slo meg hvor folkelig du er. Fordi altså, musikkgenier flest er ofte skrudd i hodet, ikke sant? Og det du trodde han var litt skrudd i hodet? Ja, og så var han ikke fullt så sær, da. Og det er veldig gøy å være både geni og varm og inkluderende. Så det skal du ha. Det smiler han, ser du til meg. Altså, da du først fikk møte Alexander, var han sånn som du trodde han skulle være? Ja, så jeg tenkte jo at han var en veldig snill og høflig og hyggelig og rar og talentfull gutt. Og, så begge trodde at han var sånn? Nei, men det så overrasket meg at han var det. Og ja. At han var det. Det var snilt sagt. Han svarte til forventningene? Ja, det er jo alltid overraskende det. Ja. Men begge to trodde den andre var rar, og fikk rett, var det sånn å forstå? Ja, jeg var vel ikke noe rar, men han er rar. Jeg husker at det, etter å ha spilt din sang, så var komplimentet at ja, du er jo sinnssyk. Altså ikke sånn sinnssyk god, men du må jo være sinnssyk. Og det tror jeg er det beste komplimentet man kan få fra deg. Altså. Så det var, der ble jeg veldig rørt. Men dere har funnet tonen litt da, på dette her, at dere begge har trodd ting om hverandre, og noe har stemt, og noe har ikke stemt, og begge er gærne, og begge er ikke gærne. Og... Ja. Hva sier du, Lars? Det er jo galskap å prøve å være et menneske generelt. Da. Ja. Det er jo snart 5 år siden du vant den internasjonale Grand Prix-finalen, Alexander, og du var med oss til OL i Sochi, og da var du med Solveig Kroppen ut på opptak, og jeg visste ikke at de var så gærne fortsatt, russerne også. Ja, det visste jeg. Det visste du, ja. Ja. Vi har noen klipp her, vi kan se på det. I'm sorry. Vi får Alexander ut av området her. Vi har ikke kontroll her nå. Vi er nødt til å ha jobb, for du er på jobb. Ta tak. Hvordan er det når du er ute og handler, Lars? Er det like gale tilstander? Ja, men... De later som liksom at ikke de oppfører seg opp i hodet på den måten, men de liksom... De agerer ikke nei. Så hardt. Det er mer sånn
telepatisk. Telepatisk, Christer. Men du, du føler det, du. Men altså, jeg har hørt at du har sagt til dine barn at at du har prøver å overbevise dem at du en kjendis. Ja, så det var en annen situasjon hvor jeg måtte si fra, altså. Men jeg sier veldig mye rart til mine barn. Men hvorfor måtte du si fra? Var det så, følte du ikke at du fikk anerkjennelse hjemme for for musikkstatus? Ja, nei, de synes ikke det var det. Altså, ja. Det var liksom helt en andre som de trodde var mye mer kjent enn meg, og sånn, så jeg måtte bare si fra. Hva sa du da? Nej, jag sa att har den personen jag truffat och den och jag de vet ja, jag är säker på det. Det var en tåpelig samtale. Ja, der skulle jeg likt å vært når jeg hører at du sier, og de kjenner meg, og jeg kjenner. Lars har vært en av de viktigste i norsk rock i snart 30 år. Hvorfor tror du at hans låter treffer så mange, Alexander? Jeg vet ikke, altså man ser mange artister som, hvordan skal man si det, som bruker musikken som et medie for seg selv, som fremmer seg selv og sitt ego, mens Lars, og der har vi ikke sant, alle artister vi har nå lært at Lars bruker seg selv til å fremme musikken. Og det er veldig, veldig sjelden i denne verden der. Det synes jeg var et veldig, veldig sjelden. Ja, vi var et applaus for det. I morgen så er det din dag som skal vises på TV, Alexander, og du synger Fairy Tale, men på norsk. Ja. Vi hørte den litt i intoen her, den var veldig fin, men nå har vi tenkt at du kunne gjøre en slags dikt. En litt diktaften, rett og slett, for oss her. Ja. Jeg har veldig lyst til å høre den teksten ordentlig. Vi tenkte samtidig, så tenkte Thomas og jeg å benytte anledningen å ha litt kvalitetstid sammen når du skal lese dikt, så vi kommer til å gjøre det litt småromantisk her borte. Ja. Kan vi få litt stemning her? Ja, kan vi få litt stemning? Mm. Det er jo en... Du skal bare ha en liten... Dette her føler jeg det må litt rødvin til... til mellom oss to, Thomas. Men dette handler jo først og fremst om det du gjør nå, Lars. Så. Det er veldig sørgelig. Det er veldig sørgelig. Et veldig sørgelig dikt, da. Ja, ok. Vil du ha litt rødvin, Lars, før du begynner? Det var en liten klunk for å komme i gang. Ja. Jeg traff en da jeg var yngre. Ja, hun var litt sånn som deg. Hun ble min, og vi ble kjærester. Det var da. Men spør du meg, så er jeg forelsket i et eventyr. Selv om det er vondt og sårt, om jeg blir gal, så er jeg like glad. Forbannelsen har jeg allerede fått. Det tok litt tid, men derfor tar jeg ikke hele. Det var sånn jeg også følte. Det er veldig bra. High five for den. Og her borte var det veldig romantisk, skal du vite, underveis her. Tusen takk for at dere kom, alle tre. Lars Jørgen Stenberg, Alexander Rybak og Julie Bergan, mine damer og herrer. Vi skal tilbake til Sri Lanka.